Vi skal ikke ha noen bompenger I Bamble. Vi må ha et tilbud I Bamble som forsvarer et sånn type ordning. Og den, det vi må være... Garanterer du at det ikke blir noen bomgreier I Bamble de neste fire årene? Ja, det ikke, det ingenting som tilsier at vi skal ha noen bompengegreier I Bamble de neste fire årene. Jeg mener at det nesten at dere vurderer bypakka, ikke det? Nei, vi vurderer ikke bypakka, men vi har sagt I kommunestyret at vi skal være med I forhandlinger og verdier. Men da spørsmålet folk her som tar hvis Porsgrunn finner ut, ja. Og skjer en finner ut at dere her kan ikke Bamble være med på som jobbet på sjøsteri lenger. Jeg tror kanskje noen har mistet oversikten om hva denne bypakka med to. Ja. Det som poenget med bypakka jo å redusere trafikken I sentrum. Ja. Hvis du setter bomber I Bamble eller kutter I kollektivtilbudet, så blir det mer biler I Skien og Porsgrunn sentrum. Det vel ingen som interessert I det.